Ja, god kveld, og velkommen til 80-årsjubileum åt Sør-Stranda Nordflag. Jeg fikk den æren nå og skulle ønske dere velkomne, og jeg skal ta bare noen få detaljer om starten på dette her. Resten det får de med disse her nå som skal underholde dere en liten stund, en god times tid fremover. Og startdatoen på Lajes historie, den den 17. desember 1911. De som var med på dette møtet, de var veldig vanskelig å spore opp navnet på. De første bøkene på, som var skrevne møtebøk, er dessverre vekkommet. Den første. Så hvis han nå formodentligvis skulle sett noen i salen som vet de navnene, så har det vært hyggelig å fått veta om ikke akkurat noe så senere. Vi skal også ha innslag fra Lagsblad Trekloppa. Den var startet den 14. i 1912, og da hette hun Nordljus. I 1918 da kom det på det at det var ikke noe særlig brukende navn, da gikk over til Trekloppa, det hette hun den dag i dag. Og da ønsker jeg dere bare hjertelig velkomne hit i kveld, og så gir jeg ordet til nå Peder Olav Jørgens. Vær så god. Ja, et oppmoding, så skal jeg lese en prolog som jeg skrev til 50-årsjubilansen Høge Thun. Det er noen år siden. Men siden det Høge Thun er noe eiendel til laget som i dag fyller 80 år, så skal jeg likevel lese. For disse 50 år vi feirer i dag, for trufast tjenest i Sør-Stranda frilunde ungdomslag. Og de som det rydde, og de som det bygde, var offeret stort, for den tiden var ikke stønad og trygde. Men til dugna med kjærre og hest, det var slik de gamle slitere trivdes best. Og penger de samlet fra øst og fra vest, men mest ifra vest, for dalen den var best. Og ei takksam tanke til givere som søv der bort i framant land under stein, de aldri høgte hun ferdig for sjå, for de kom ikke hjem. Men så for 50 år siden, i 1932, stod høgte hun pynta og ferdig som best, for da var det vigselfest. Da fikk de gamle slitere lønn for det de strevde, men det var ikke kontanter de hevde. Vi nevner ingen i kveld med navn, men minnes det alle med det største savn. Ja, slekter har runnet, og slekter har svunnet, men alltid nye slekter veien til Høgtun har funnet. Slik er det at vi denne arven har fått, fra slekter som før oss har gått. Visst har tidene skiftet og meninger med, og derfor du stod der i bolker mørklagt og størde, det var liksom ingen. Det burde. Men som de sier, tida hun vende, og plutselig stod det der atter upplyst, og alle det gjenkjente. Det som har preget ditt overlevingsmoment, er at det alltid har vært høyt og fritt, mellom tale og brent. Og her på denne scene har mange jente og mange gud lært seg å synge sine meninger ut. Og slik vi ofte nye emner fann, som var med og førde samhaldstanken lengre fram. Og når et festprogram skulle øvast inn, det hendte seg det var i bladvåtne og med frøsne kinn. Da ofte moe kunne svikte, men vi kjente alle våre plikter. Og det som var det klenkende klare, var at vi hadde lært oss å spare. Så lagskassa fikk sitt, så høyt hun kunne stå der, gjeldfritt som mitt og ditt. Men så når kvelden kom, og folk strømde til festen,
Det var kvinne og kar ifra nesten bare en gard. Da ble det ofte trangt om plassen, og det skal dere vite, det var ikke alle som fikk sitte. Men nå så på rammen der hørte røsten, da glemte vi alle blavåtne trengsel og frøste. Gjev at det så må komme til å hende, i tida som sikkert kjem, snyr seg og vende. La høgtun alltid godt bli halde, det er nettopp derfor dere unge er valde. La vårt ønske for framtida blitt, at høgtun alltid må stående fritt, og at nye slekter må stå samla og ikke skilde, for det var nettopp slik de gamle slitere det ville. Kan ikke forstå hvorfor måtte ligge sovepose i Kaldal som heimlekse i samfunnsfag. Jeg ville nå heller vært på ungdomsklubben i kveld, der er så mange tøffe gutter. Gi deg da, Veronica, du tenker ikke på noen av den gutta. Jeg kunne tenkt meg på ungdomshuset. Jeg holder på å lage et 8-årsjubileum. Der er bare trøtte oldiser. Nei, hold nå fred. Uff, jeg synes det er litt nist her, jeg. Du begynner å bli med opp meg. Jeg vet hva jeg hørte, det var noen som hengte seg. Og da ble jeg så kunne jeg høre dunk av veggen, og klokka 12 kan vi høre dunk av veggen. Dunk, dunk! Hallo, skremmer du slik? Nei, forresten, det var visst ikke her, det var på en gammel sak på Ekornes, så den er revet nå. Ja. Nei, jeg synes du har snakket noe gøy. Ja, om gutta! Synes du ikke har vært så dumt å være på ungdomshuset? Tenk at ungdomslaget er 80 år. Sikkert mye rart som skjer der skulle jeg når jeg er 80 år. Ja, tenk hver danser etter trengspill og gitar hørte nok så trengt. Jeg ville nå heller være på ungdomsklubben, for der er når det reiser kjekkene vel. Ungdomsklubben her og ungdomsklubben her. Vet du hva det er så forferdelig dyrt å reise dit? Det er 30 kroner for buss, 30 kroner for å få med, 10 kroner for pølsebrød. Og hvis du skal kjøpe en pizza, så er det 50 kroner. Gud, hva er det? Julie, sikker på det bare tuller og så har spørt her. Tøysa, se her et mål. Nå tenner oss det, og så koser vi. Det kan ikke gi det, det kan ikke lage oss til. Jeg kommer sikkert snart igjen. Kanskje noen tøffe gutter? Ja, kanskje noen tøffe gutter skal være natt her også. Nei, nå synes jeg ikke det er noe trivelig lenger. Synes jeg kjente en dråpe. Ja, vi skulle ikke ligge ute hvis det var et regn. Jeg tenker at jeg kjente to dråpe, altså. Jeg vil hjem igjen. Dessuten er det kaldt. Jeg skulle grunnet at det er barnevakt kveld, jeg. Jeg tenkte jeg skulle ta meg en tur opp i marka og se etter hjortene. Det ble så fint vær nå i ettermiddag. Det er ikke blitt noe særlig på med denne høsten, men jeg er litt noe skrimming i trimboka først. Jeg har vært mange plasser her i før jeg. Skal vi se. Det var et godt besøk i dag, ser jeg. Nå ligger det en bok til her. Det er ikke et trimbok. Der får noe da. Skal vi se, jubileumstreklopper står der. Et attersyn over Sørstranda ungdomslag sine 80 år. Det er litt å se litt på. Sett meg på stubben og se. Det
Når trekloppa nå skal freiste å gå i seg sjøl og gi et tverrsnitt av de 80 åra som Sørestranda ungdomslag har eksistert, er dette en oppgave som er mest uløysende. I alle fall dersom en skal holde seg innenfor rimelige tidsrammer. Uløysende fordi det er en slik overveldende stoffmengd samlet gjennom disse åra, både av alvor og av kjent. Svært mange av bidragsyterne er nå borte. La oss minnes dem med glede og med vørnad og takksemd for alt det er gjort for ungdomslaget og for ungdommen. De let etter seg en kulturarv som kaller på den aller største respekt, og som vi etter beste evne bør freiste å bygge videre på. Velkommen i helsar kvar lem her i dag på ny nå til arbeid og gilde. Vi alle vil love at vårt ungdomslag, det arbeid som de vet er gjerne ville. Vel vet vi, så mange en som før hadde sagt, i arbeid for fest og for gaman, lyd det standa for oss som sterkaste makt, at trotten og trugen bind saman. Så videre fram vil vi hug heile ro, for otte så frilytt det vera. Tak rettlig tak og syne at mot målet vårt einast kan bæra. Og kloppa skal hjelpe det beste hun kan, så stundene ikkje vært lange. Og hakka det skal hun hver einaste mann, som ikkje til arbeid er gange. Dette diktet er henta fra trekloppa 30. november 1924, altså for nok så nøyaktig 67 år siden. Ettersom det i kveld er til stades mange av laget sine trufaste medlemmer gjennom mange år, vil trekloppa i kveld gjøre en vandring tilbake i tida. Og siden arbeidsåret 1925-1940 representerer en av de mest aktive periodene i lagsoga, har vi valgt å starte i 1925. For sammenhengens skyld har vi samtidig gløtta litt i møtebøkene for den samme perioden. Som de fleste av oss vet, hadde ikke ungdomslaget eget hus på den tida. De fleste av lagsmøtene var holdt i skolehuskjelleren på Janes skole. Her skal vi gi et typisk møtereferat fra den tida. Sørestranda ungdomslag hadde høstfest og marknad lørdagskvelden 10.10.1925 i skolekjelleren på Hell. Formannen i festkomiteen bød alle velkomne til festen, som begynte med allsang, Gud signe Norges land. Formannen gav så ordet til lærer Karl Tanstad, som heldt en gild festtale. Så las Ola Tanstad opp et stykke, og så leide alt så langt på kveld at det var mat og kaffe å få i skolestova. De som hadde lister nytta nå høvet til å ta nummer. Da alle hadde fått seg mat, las Johan Hosæter opp trekloppa som hadde mange gode stykker. Deretter var det opplesing av Erling Eliassen og Berthe Sæter. Så var det utlodning, og festen slutta med at alle reiste seg og sång og leva der og elska. På et møte tidligere på året, nærmere bestemt 10. april, lå det føreskriv fra ungdomssamlaget om den frilynde stemna som skulle være i Stavanger i tida 36.–7.20. Og laget ble oppmodet om å sende utsendinger. Ola Tanstad og Johan Osæter var villige til å reise. Så var det diskusjon om laget skulle hjelpe dem med reisepenger, men det ble vedtatt at det hadde ikke laget råd til. Det ser likevel ut for at karene kom seg av sted til stemne, for på førjulsfesten den 6. desember samme året gav karene et særs godt og innholdsrikt referat fra stemneferden, som det står i møteboka fra denne festen. I trekloppa senhøstes 1924 finner vi ellers disse avertissemangene. Påkjæringkjøtt verter på kjøtt på Hellen hver vike fra nå til jul, om ganene våre held til den tid. Lars Hellen. Trulova kan alle ungkarer fra Sørestranda verte i fart dersom de tek lodd på en sunnmørsdrakt. Åt ungdomslaget må de betale 25 øre per lodd. Vi har alltid et godt utvalg av jenter som høver til drakta, og de lover truskap til alle, enten det er høyre, venstre eller bondefolk. Med det samme vi er inne på bunader, så finner vi i møteboka på 6. mars 1927 at Bjarne Sætre held innleggingsforedrag om motar, med Åsta Fredriksen som motkvinne. Det står at det var et heller kvast ordskifte der mest alle var med.
En annen som var mye nyttet til innleggingsforedrag var Bjarne Staven. Den 20.4.1927 heldt han til dømes foredrag om utvandringer med debatt etterpå. Utvandringsspørsmål var ellers et mye aktuelt tema på den tida. Det var vanskelige tider her i landet, og mye ungdom reiste til Amerika. Dette gjorde selvsagt at det var vanskelig å drive lagsarbeid for de som var tatt hjemme, og ofte var det noe strev å holde laget gående. På den andre siden var ikke utvandringen bare negativ for ungdomsarbeidet. Mange av de utvandret ungdommene skrev litt i brev hjem, der de fortalte fra den nye verden. Disse brevene var ofte opplesende på ungdomsmøter, og på denne måten fikk laget gode og nyttige impulser utenfor. Mange av dem sendte dessuten penger hjem til ungdomslaget, noe som selvsagt kom godt med. For nettopp i dette året, 1927, var opptakten gjort for å skaffe laget eie hus. Signaturen Sigbrand hadde i ei av treklokkene fra denne tida skrevet et langt dikt om husbyggingen. Vi tek med noen av versene. Vi er en liten flokk, men boner har vi nok. Halt sammen alle mann og få din vilje fram. Ja, tida den gjeng fort, snart det hender noe stort. På Sørestanda skal bygges et hus der folk kan hygges. Ja, vinteren gjeng fort, det som er gjort, er ikke stort. Snart er våren det lid, da murer det må bli. Ja, helt til vi er spake, med reke, staur og hakke, vil vi holde ut til borte er kvann ut. Det var ikke nettopp astronomiske beløp det var snakk om når det gjaldt kalkylen i samband med husbyggingen, så det kan ikke være det som lå til grunn for at Bjarne Stave i 1928 heldt et foredrag om astronomi. Foredraget var vel favnet, står det i møteboka. Ja, det var noe mye her enda. Vi begynte å skymes. Jeg tror skal det bli noe gjort med meg i kveld, så litt er det bare forsettet på hjørnet. Jeg vil se når jeg er på nedturen, om jeg kan ta til dette her, nå. Ja, så ble det noe kalddalstur på oss i dag. Ja, og hva er kalddalen, ja? Det er den som må gå gjennom lag av tid, det. Nei? Ja, begynte vet du ned med kjøna. Det er gamle hus fra før kringen. Ja. Lenger opp. Det er jo stå i Grautåsen. Store og fine hus er det. Nesten nye årgang. Og lengst opp i hus, i feltet. Der er jo stå nyfeltet. Ja, forresten, det skulle jeg grunnen helt vask Grautåsen her oppe. Kom. Ja, det huset er så stor og så fin at den her kan jo knapt nok ha råd til den, jeg tenker på skratt. Ja, men det fineste huset er på Ikonnes. Det er noe likevel ungdomshuset da. Gammelt og ærverdig. Men jeg hører forresten at ungdomslaget er 80 år nå, eller? Ja, jeg har hørt seg riktig den. Men det er ikke mye vi har fått lott der i 80 år da. Det er ikke alt for mye aktivitet. Nei, men det er mye å vente heller det. Og der skal noe gammeldans og trekspillmusikk hamle opp mot øl og dame i miniskjørte og disco bort på vannplassen. Hæ? Du kan skjønne det. Får du ikke det? Og hva er nå folkedans mot oppvarmet bassen fram i dag, la du? Ok, gidder nå vel å kave og slite med å lage program til disse ungdomsfestene. Og heller kan kjøre bort om fjorden og svigge meg ned på Herlekøy, hæ? Ja. En ting til som ikke går an på huset. Jo. Ja, det er noe slags dame. Nei, da er det bedre å ha en stor, fin bil med det stedet han legger. Ja, det er med at det er støtt og stadig så tyter jeg og gneller om det at jeg må arrangere noe så kan jeg få inn penger til dette laget. Det er rente og avdrag og det er forsikring og lysrekk. Det er ikke annet en masse om disse pengene. Det er noe andre ting å bruke tid og penger på noe til dags. Ja. Når du snakker om penger, kjøpte meg for noen siden aksjen her i Sitjesbrua. Og jeg tenkte så at det er måten å komme seg raskere bort til Europa. Og det er så lokket der. Ja, nei, du skal se disse der ungdomsfeltfolkene som har portrett hele brua. Jeg vil vel ikke skal gå her på Sørstrand for noe
Oppglemte det. Nei, stod ingen. Ja, men en ting du. En ting får ikke det tatt fra oss. Og det er parabolen og tansta televisjon. Jeg satt noe forresten nå i går, ser du jo. Kika litt, vet du der, jeg satt faktisk i halv tre i går natt. Kika på Skytenien. Åja. Det er noe litt av kort jeg sender der, du. Og du? Ja, ja, det var noe boksing. Jeg kikker på kanskje. Oh. Du, det var forresten et gedigent bokseshow der. Da kom jeg til å tenke på det at dette, det er bare noe for ungdomslaget. I stedet for disse her gammeldagse programfestene, jeg har arrangert et gedigent bokseshow. Fått litt annet Ole Lukke i, for eksempel. Så kunne jeg sett noe mot en lokal helt, da, kanskje. Arvid Brandahl, for eksempel. Hva var det? Kjempesjukt, se. Ja. Nei, men det er parabolene. Du får være sikker på at det er deg for å være i fred. Er det med? Jo, så er hun slag folk imot det. Nei. Gud. Du kan ikke forundre meg at en vakker dag kommer til å sprenge både parabolene og tankstatelevisjonen i lufta. Skulle nesten tro det var fra svarte midlene der, for eksempel. Sier du det? Sier du det? Det er en sofaen vakker fanatiske. Hva skal jeg gjøre da, da? Ja. Før om året, da hadde den også vært kallet bygdekinoen. Ja, det var en karl på Rakeland og stand rundt med en gul gammel bil. Viste spilfilmer eldre årgang da. Eneste likte med den filmen, vet du hva det var? Ja. Det var pause midt i filmen, og da kunne jeg skoet om døren for seg rektøp. Ja, men disse spilfilmerne var det ofte etter det, en par ganger i vek eller sånn. Det er jo galt, en gang i morgen, men det var nok stoppet enda. Men er du nedlagt deg den navnet? Hva skal jeg gjøre nå da? Skal du vel ikke kunne se på NRK igjen, vet du? For gale det med. Ja, nei, jeg tror også jeg holder oss inn med det der folket her på huset. Ja, det er en slags guerilla som de kaller det. Åja, nå skjønner jeg. Du mener jeg skal melde oss inn i laget, så kanskje det er bedre å være med til å se både parabol og tansta televisjon? Ja, akkurat det mener jeg. Men kommer de på scenen sånn som de gjorde i 82 med storverdene? Ja, da kan de bare sprenge parabolene og tansta televisjon for meg. Ja, jeg har hørt så mye om det gamle dager, og visst var det jentafeste og guttafeste. Ja, og visst fole meg til kaul denne tiden. Men jeg har gått teaters med dette med nå. Så jeg tenkte på det, som har fått en ny giv med dette laget nå. Så her en kveld jeg har søtt og sett på parabolen, så tenkte jeg nå ut at nå skal jeg lage til et program. Så skal jeg gå på neste ungdomsmøte. Og da tenkte jeg det skal bli både bokseshow, dame i miniskjørt og disco opp på Høgetun i fremtiden. Nei, det var en dårlig jakttur. Ikke en hjort eller noe annet å se. Kun en liten røyskatt oppi, tror jeg, midt oppi Hausmøttdala. Det var det eneste. Tror jeg tenker å skrive en jævlig ord i det. Da er jeg sikkert ikke at det navnet mitt stender to ganger med bare en times mellomrom. Jeg visste premiet, det er disse flest noteringer, sa jeg. Det var noen andre noteringer mine, da. Jeg vil stå litt rundt her skriveriet som slår ned i her igjennom treklokken. Hva var jeg på min her nå? Det er ikke en uhørlig mengde som stender her, det vet jeg. Her var det. Fra dagens gutta eller jentefesta kjenner nok de fleste av oss problemer med å være samlet om en meny. At dette problemet eksisterte også i tidligere tider, viser dette referatet fra 12. mai 1929. Skriveren la så opp program for 17. mai. Det var så avstemming om matspørsmålet. Potetball med saup eller mjølk, eller mjølk, kaffe og smørbrød. Potetball fikk flertallet. Alle var nok ikke like glade for denne avgjøra. For i treklokka 26. mai samme år finner vi følgende telegram. Hellen 17. mai 1929. Festen på Hellen var en av de beste, men til saup og ballen grein nok de fleste. Når det gjaldt mat, kunne det forresten forekomme overraskende innslag. På et ungdomsmøte i 1932 gikk det dømmes formann rundt og spanderte kromkaker på møtelyden.
Kronkaken var blitt tilsendt laget sammen med en anonym skrivelse. Møteboka sier ikke noe om hva som sto i denne skrivelsen, men vi må gå ut ifra at den glade giver mente at medlemmene i laget kunne trenge noe mer enn bare åndelig føde. På laksmøta var det ellers mye sång, både først og sist i programmet, og også en god del solosong inni programmet. Høsten 1936 må ha vært særst våtsam, for hvert eneste ungdomsmøte den høsten, 60-tallet, ble avsluttet med sången «Nyst munnet det regnes hos året». Men morsfesten den 14. januar 1937 slutta med sången «At far min kunne gjøre». Som nevnt var det svært ofte foredrag om ymse emne som programinnslag. Såleis ser vi at en og samme person holdt foredrag på ett møte om Judas og på neste møte om vitaminer. Etter å ha pløgd gjennom møtebøker og treklopper fra slutten av 20-årene og begynnelsen av 30-tallet, har vi kommet til at hovedinteressen til folk på Sørstranda den gang var sølvbrevsoppdrett, skjøvging på setrene, grønnsakkurs, amerikafeber og selvsagt laksliv. På setre var det mye til liv, bare som en drøm det i tankenes liv, står det i et lengre dikt fra julefesten i 1929. Videre står det, han Ola Martin har mjølkekjøringen til ikke, for han tror han skal styre hele riket. Etter de aktive 30-årene kom så 5 år med krig og okkupasjon som la seg klamme hand over alt som heter ungdomsarbeid. Dette lå nok nede i storparten av krigstida. Det eksisterer i alle fall ikke noe skrevet i perioden 41-45. Men så kom freden i mai 1945, og det ble en ren vårløsning også for ungdomsarbeidet. Aktiviteten var stor i flere år fremover, og mye godt stoff er nedteknet i trekloppa i denne tida. Vi siterer et vers fra et langt dikt i trekloppa 13.12.47. Da krigen raser som et ragnarokk og for som uvær over jord, med djevelskap og nervesjokk, da gikk fra mann til mann et ord at vinn med krigen, aldri mer, står bror mot bror med svepa i sin hand. Og tykker han har større rett å eie jord og land. Og alle var vi samde om da, at vinn vi krigen vil vi freista og med broderhand hverandre nå. At vi har rett på denne jord å leve i tru og seg og sine streva. I den første etterkrigstida var det rasjonering på svært mange ting. Og det hendte nok at det skorta på nødvendige forbruksvarer, som til dømes kaffe. Men det verker som om folk tok det med godt humør, stort sett i hvert fall. Et døme på dette er stubben nygifte. Den nygifte sitter og hygger seg med en kopp kaffe. Ho. Hva var det som aller først gjorde at du var glad i meg? Han. Minnes du første gangen jeg var hjemme hos dykk? Vi satt og drakk kaffe, og mor di spør om jeg ville ha en kopp til. Takk, sa jeg. Jeg vil gjerne ha en halv kopp. Du tok koppen min, gikk ut og kom innat med en halv kopp. Slik hadde aldri hendt meg før. Ba jeg om en halv kopp, og at han jamt fylt til kant når jeg fikk han opp. Dette må være ei for deg, tenkte jeg. Denne jenta vil jeg bli bedre kjent med. Såleis tok det til, og så ble vi noe bedre kjent etter kvart, da vet du. Hun så forstøkt på han. Og jeg som var på gråten fordi det ikke var mer kaffe på kjelen, sa hun. Ja, somme tider kan lukka være bedre enn vete, sa gutten. Han kastet stein etter bikkja og råkast det mor sin. Nei, det er ikke slutt enda, men nå blir det enda, det blir enda mørkere. Jeg var tenkt en tur oppå stakhallen i samme renne, og se om vi ser noen av disse hersens havgleidrene som kommer flagrene og dørene på forhånden. Og treffe en av deg. Ja, jeg sier ikke mer. Ikke det herlig å komme opp i Kaldalen i dag igjen? Ja, men ta det litt med ro nå, ja. Ikke det kjent og så fint vær som det skal skrives i boka med, kanskje? Du, Solfred, kan ikke du skrive? Solfred! Solfred! Kom nå da! Solfred! Jeg trodde nå aldri du skulle komme. Ja, men hva er det som er skjedd? Åh, ljudet da! Hva? Hva er det du skadet deg?
har blitt, syns jeg. Ja, men kom nå da, ta boken nå som skal skrive oss inn. Skal Rufus bli så fortvilte, ta boken. Jeg skal skrive inn. Ja, ta den med deg nå, kom her og sett deg. Jeg tenkte å skulle slenge oss opp av lisjekålen i samme svengen, tror ikke du det? Jeg er så vondt i kne. Ja, hva er det med kneet ditt nå da? Kjære, støttebandasje, greit å gå opp av lisjekålen. Det kneet. Kneet, jeg skal si deg en ting. Nå skal jeg sette oss ned. Og det der er noe støttebandasjen. Hvorfor fann ikke du, ikke du sponset fra heimesykepleien? Hva er det med meg her nå? Balsam for skøren. Og så det argeste da, selvsagt det her, va? Bak er så her. The South Beach Boys. 3000 i måneden for at jeg ikke skal synge sangene der når jeg synger en tur. Jeg er på veien her, ja. Ja, nå setter jeg oss ned. Ja, sett deg ned i først. Du tror lisjekålen har noe vært kjekt. Ja, jeg skulle så gjerne gått på lisjekålen, men det er litt av knæret, vet du. Og, ja, du skjønner at... kan du... Du skjønner at... På lisjekålen? Ja, det er den kjekkeste plassen jeg vet å gå. Det er forstendig, ja. Ja, når jeg sitter på lisjekålen og ser utover ekornes, og da blir jeg så nostalgisk. Ja, det er vel med alderen å gjøre det. Jeg kan ikke tenke meg noe annet. Jeg er kikker og ser i veien fra Feberg og inn på Stavet. Der spasert oss frem og tilbake og frem og tilbake. Og det var så koselig. Ja, det var mye folk på Ekornes, tenkte jeg. Ja, det var... Hva er det litt av de folk her nå, da? Nei, ja, men jeg er noe her. Men du skjønner, ja, det var så mye hybelboere. Hybler på Ekornes? Ja, det var folk i kjelleren. Og det var folk i på loften. Det var så retøyt med folk ut av kvartet hus. Og det var kjærlighetssorg, og det var kjærlighet i hvert hus, og det var et drama uten like også. Ja, men er det her lenger der folk er da? Ja, da er det. Det er noen av kjenner, kanskje? Ja. Ja, du skal se dem i dag, du. Da er de anstårige ektepar, du. Da gjeng de nær arm i arm, og de er medlem til kommunestyret og skolestyret, og de er med i masse styre hos deg, men av og til, og når jeg tenker tilbake, da tar jeg meg en lapp for meg selv. Det er det, ja. Ja, du vil ikke nevne navn, vel? Nei, det er best å lave det. Du vil ikke ha kaffe, vel? Her med meg? Nei, takk. Jeg. Helt sikkert? Ja, ja, vel. Ja, det var med mye styre i ungdomslaget med den tiden. Ja, du vet. Åh, vi fant ut at vi skulle bygge på huset. Ja, jeg tenkte det. Og da, i 10 års tid så drev oss til Steinhardt. Kan du finne å bygge at du satt seg ned? Kommandering på den stasjonen. Ja, og da gjør vi oss en skuespill og program. Og så rest oss rundt og viste fra. Ja, jeg tenkte det. Men du vil ikke ha litt mat, vel? Hele med matboks. Nei, med brun ost. Satt i 2 minutter. Og ja, vi var på gamle Valhall bort på Aure, du. Ja, du vet bare ikke hvor det var her, det er du. Nei, jeg vet ikke det. Helt sikker? Ja, hvor du maser. Ja, det var der forholdet ligger nå. Ja, ja. Og så var oss på ungdomshuset fremme i Veldal. Vi har skuespill, og da måtte oss kle på oss ned i kjøkkenet. Det var den i kjelleren. Oh, ja. Og så gikk det en stige opp i taket, som man klev opp, og så var det en luke ute i gangen der vi kom opp. Og du kan tenke deg satt den øleren som, når du åpnet luka, kommer igjennom en hel del folk som ikke så ut i hele tatt. Så var det første vekk, tenkte jeg. Ja, og så må du gå inn gjennom sånn, slik at alle så oss for å komme opp på scenen. Jo, jeg skal si at det var mange episoder jeg glemmer ikke noe svar på stranden på dette ungdomshuset der. Dette var klosettene ute i gangen.
slik at når du har kledd på deg til programmet, og folk har kommet og sett seg sånn... Vil du ha sjokolade? Nei, jeg sa det, for jeg synes jeg er på slankekur. Ja, og så var vi på strøen her, ja. Og ja, som sagt, så var vi kledd på oss, og folk var satt seg sånn, og hvis du da var trengt, så kunne du også komme deg på dom. Og det var det en av aktørene i skuespillet som var så tissant rent. Ja. Og det var god råd, jeg husker kjære, vet du hva han gjorde? Nei. Han tisset på en kanne, en kaffekanne som han skulle ha og få stykker. Og jeg husker så godt hvor vondt blodet satt mellom aktørene det var. Ja, ja. Men dere restet vel mye rundt i bygden med den tiden, tenker jeg? Ja, og så var det på Vigra, og så var det i Stordalen, og så var det i Olden, og så var det i Valdalen. Og i Ertsdalen, er det her? Nei, da var det ikke hjemme. Ja, vet du, det er herlig at de folkene i Ertsdalen, jeg ville hverken høre eller se om Sørstrand og underslag etter den turen der inn. Du, jeg tenkte når så gjengene er at jeg tok med meg et tau. Og så kan du visse at det du synes det er for brått, så kan du bytte oss ihop. Ja, og skal du høre mer fra ungdomslaget sin historie? Oi, ja, ja, det var han. Ja, i Valdal, var ikke noen båter styr med den? Ja, i Valdal, det må være et gammelt ungdomshus. Og... Er det her knekkebrød? Møten oss, jeg vil ikke ha noe mat, jeg har sagt, det slunker meg. Ja, inne i Valdal, der er det på dette gamle ungdomshuset. Der var det slik at du måtte passe deg litt ut på scenekanten, fordi at scenen var så dårlig at du holdet fremover. Og så har vi med oss et, og vi har masse leker inn en gang, og der måtte passe deg slik at jeg kom for langt ut på scenekanten, for da kunne de havne i salen. Men det var bare det at disse stakkars danserne ble røvere og røvere i ansiktet, og de ble mer og mer svært på musikken deres. Det var en grammofon. Slik at når de kom til et visst punkt på scenen, så hoppet stiften tilbake. De ble aldri ferdig. For det var der med denne båten, skyssbåten i Valdan. Var ikke det noe styr med? Ja, vi har denne gamle doktorbåten Luna, da vet du. Og han båtføreren, han var så fullt han inne i Valdala. Slik at det måtte være to til å støtte den ombord. Og så stod han på hver side og holdt i rattet. Og så var det en som stod bak og dunket den ryggen så han ikke så om. Ja, og så tok jeg med meg innleggsola hvis du låk i føten ellers. Jeg vondt i kneet. Ja, men tenk på ellers tæne. Skal du høre mer om denne turen? Ja, det var jo det da, at det var et underativt bra, for vi får fra den ene siden til den fjorden til den andre, og sånn fram og tilbake. Men vi kom nå oss i land, og vi har hatt en veldig kjekk tur. Ja, jeg er sikker på at du vil ha en sjokolade. Hei! Nei. Nei vel. Og så har jeg tenkt litt på det da, når dere var unge da. Da var du da, ja. Hvor kom dere på dans? Dere var nesten å danse litt, rekner jeg med. Ja, jo, nei, du skjønner, det var så lite biler på Ekornes, tenkte jeg. Det var tre biler, da. Nei, fire biler var det. Det var en svart Morris med tre gulv. Og så var det en lyseblå Moskvitz. Og så var det en liten beige kasse med plass til to. Og så var det valsenbilen, selvfølgelig. Ja, men var det bare å sitte, fikk dere heike med deg, da? Neida, da skranglet oss sammen penger, og så tok vi enten av børre eller noen søvrige til dansestedet. Og så gikk oss hjem, og da vet du, før i tiden så var det godt vær bestandig, og jeg synes bestandig det at, oss gikk hjem fra Tusvika og Strømgjære, da så var det bestandig godt vær. Og jeg glemte noe. Hva da? Min argeste sponsor, Snappen Hundemat. Jeg får en gratis plastpose i Vika. Ja, ja, nei. Siste var etter deg, din egen hund! Den på oss!
var ikke god å treffe disse paragliderne, men jeg fikk noe en til slutt. Var ikke formann i Senterpartiet som får høfsende ned en tromskring da? Han har folet seg fast på henne, og trodde kanskje det var nok min veldedaling. Og jeg vet ikke så populær derfra, men der strelte de 56 ganger i kommunen. Nei, hva så er det her nå, Ingeborg? Jeg skriver noe en gang til Emil i samme. Jeg er helt på den sikre siden. Sånn, det var den. Enda var det som jeg leste til denne her. Folkrei, dyra, krev. Jeg vet ikke hva. I en lang periode var jentene de flittigste bidragsyterne i trekloppa. Og vi finner flere historier om nærgående friarer. Her er en av dem. Hun Mari var den peneste jenta på Ikones. En kveld var en bymann nok så nærgående mot henne ute i kammerset. Gå vekk, sa hun. Prøver du å kysse meg en gang til, så sier jeg det til far. Men bymannen var like frekk og våget det virkelig en gang til. Ja, nå forteller det til far, sa hun, i det hun gikk ut av rommet. Hun gikk ut på kjøkken og sa til faren. Du far, han og inne i stova, vil gjerne se det nye jakkeværet ditt. Kan du ikke gå inn til han med det? Ja, faen, da vil du. Tok børsa av veggen og gikk inn i stova. Men da hørtes det et helslig brak av en rute som var knust. Det var bymannen Åge som rømde ut gjennom glaset. Vi får håpe at han fikk en tålig mjuk landing i det minste, eller som det står i Tvekloppa 1951. Påbord. Fra doktor Moritz Bendiksen hadde kommet følgende påbord. På grunn av det glatte føret skal alle som vanker ute etter mørkets frambrudd være forsynt med en oppblåsbar gummiblære på knea og en på bakhovedet. Den andre enden tåler det. Et annet kvinnelig hjertesukk fra 1954. Nei, mannfolk du, de kan jo bli så rare. Her en dag hørte jeg på slik en trave. Praten kom inn på ungdomsbladet. Og hva nytt vi skulle ha der av det slaget, og jeg mente vi kunne skrive litt om når de gikk om natta, og når de kom, enten opp gjennom bakkene eller ned til fjørene, men da la han på, du kan nok bare prøve. Hører jeg noe av det, så gjenger jeg ut, det sa han da, og så sette han trut. Så vil jeg vone at her i kveld ingen får noe som til hjertefell. Her fikk altså mannfolket sitt, men stundom kunne de ta litt att overfor jentene. Det syner denne vesle stubben fra 1956. Og Gurina og Lars hadde levd et langt liv sammen, men det var ingen idyll mellom dem lenger. Og Gurina skjelte og smelte på han Lars hele dagen. Så var det en kveld, han Lars satt alt i ovnen og stelte med pipa si. Og Gurina kom faren inn døra med et vedfang. Gløtta på han Lars og sa, jeg kunne mest tro du er mer glad i pipa di enn i meg, slik som du steller med henne. Ja, sa han Lars, det er noe det gode med pipa at jeg kan skru munnstykket av om hun blir sur. En annen post som stadig gikk igjen i den ymse trekloppen opp gjennom året, var de hyppige lokale bokutgivingene, med de liksom fantasifulle boktitlene. Og der måtte ungdommene finne seg å bli uttenkt med namnsnemning. Det er nok mange unge opp gjennom året som har sittet med en anstrengt smil på høgeturen i påvent av siste bokutgivninger i trekloppa. Vi skal ikke her nevne noen forfattere ved navn, men bare nevne noen av boktitlene. Jeg trener til stafetter i olympiaden. Lykken som forsvant i do. Gentleman på skogshopst. Jeg som går, parentes, kryper kjøkkenveien. Vårt monopol før og nu. Malerkunst og brukskunst. Da jeg selgde huder til jeg var hudløs. 3 veker på Mallorca. Med trailer til byfoten. Og så var det annonsene som også dominerte i trekloppa i tid. Døme. Min gode framferd og hukommelse er tapt på siste dans på Ikones. Den ærlige finner bes henvende seg til NN 6222 Ikones. Et
Løyve til å drive promillekjøring er lyst ledig på Sørstranda. Begrunnet søknad sendes til sykkevernformannskap innen første juledag. All hjertesorg og kjærlighetssorg svales og dempes på vårt moderne anlegg og etter våre nye metoder. Mot tannpine anbefales vår is. Ikones fryseboksslag. Sykkeven bokhandel melder om stor avsetnad på kokebøker blant ungkarrene på Ikones etter at kaféen slutta. Utnemninger i statsråd. Herr N.N. Ikones er utnemt til statssekretær i utkastadepartementet. Blodgivere søkes. Alle blodtyper mottas med takk. Folk med blått blod eller blodforgiftning er av spesiell interesse. Elektrisk blod. Så har vi treklappas i faste lyrikspalte. Vi satser fra 1973 utover. En sykkeflyriker ble landskjent for et par år siden med en diktsamling som var laget ved å sette sammen utklipp fra lokalavisene Sykkelsbladet og Sunnmøringen. Treklappa har også hug til å freste seg med litt moderne lyrikk, og det er så enkelt å bli lyriker. Men hun har gått et steg videre og valgt å ta utklippa fra en kokebok og en legebok, og så sette dette sammen. Her er det diktet som ble resultatet av dette eksperimentet. Helseoppskrift. 3 hekto finsiktet nyregrus blandes med 2 spiseskjeer finkarvede betente mandler. Blandingen desinfiseres og tilsettes 2 toppede teskjeer nyko fruktsalt. Tilsettes så 1 kopp sur fløte og 1 liter kamferdråper. Piskes hvitt med stetoskopet og settes til heving i kaldt røntgenrom. Strø et tynt lag med gips over deigen. Deigen legges så på operasjonsbordet og kjevles ut med renset justerslange. Kakene stikkes ut med store reagensglass og legges deretter i velsmurt bekken, penslet med jod og sojaolje. Stekes i lett varme i hele inkubasjonstiden. Etter steking tas kakene ut og gis et kort oppkok i en blanding av smult og nafta. Oppbevares kjølig på eter og spises til et glass godt temperert rødsprit. Til avrunding av måltidet anbefales en kopp amerikansk olje, kan også grilles over svak halsbrand. Ved forspisning av ovennevnte måltid anbefales pumping av pasienten og livsvarig diett. Ja, ja, som vanlig er nå treklappa i ferd med å bevege seg litt ut på viddene. Vi må prøve å få den ned på jorda igjen, og det gjør vi med et sitat fra vår 1973. Dyret i mennesket. Da han var liten, kaller mor hans ham for en kattunge. På skolen kaller han bestandig for en stor torsk. Som student ble han kallet en glad laks. Da han var gått over i forretningslivet, ble han gjerne kallet en lur rev. I selskapslivet gikk han for å være en løve. Mange syntes imidlertid han var en stor apekatt. De unge fruene kallet han en valp. Konkurrenten hans svor på at han var en ulv i foreklær. Men alle var samlet om at han til sine tider var et stort beist. Treklappa vil avslutte slik som hun avslutta 8. november 1975. Selv om 16 år er gått siden da, hører det like godt i dag. Og nå er høsten over oss. Den våtsame sommeren er over i soga, kommunevalet er unnagjort, og husmødrene kaver med mørmaten. En ny tid er i gang, full av nattemørke, frostnetter i måneskinn, lekselesing og blaute potetåkrar. Det er ikke annet å gjøre enn å la høsten få slippe til. Og snart får vi de sure dagene med snøkaver som henger ned etter liene, med selger som står fast i snøen og med restskatt å betale. Men likevel, frisk mot. Takk for meg. Lengre og lengre for hver gang. Det er det heller det at vi som blir eldre og eldre for hver gang.
rask. Veldig fort. Og eller, tanken på Sæterkosten. De ømme grautene og søsten og så dro. Det var bra eller Sæterkosten som dro deg. Jeg var 10 i det fall. Jeg synes det er kjekt som du var oppe i Kaldal her også. Mykje ungdommer. Spill, sov. Fola kaule. Det er litt trist med Sætra. Sæla til nedfalls og overgrunn. Sætervøld. Så kjekt som du var på ungdomshuset da, du. Ungdomshuset? Åja, ungdomshuset, ja. Jeg husker et møte i 1930. Og ungdomslaget samhold. Framgjære. Jeg skal komme og besøke oss. Så du var så full av det. Ja, ja. Da kunne du ikke komme. Så da måtte du finne på dere selv, faktisk. Om Bjarne Sætra, han startet med å synge etter gamle fjellsyninger. Ja, ja. Vante. Han Ola Tonstad, han helt et fødrag om tobakkens forbannelse. Så avslutter jeg med sången «En ungdom som er synd og sterk». På neste møte så åker Ola Tonstad med å bli årsaking fra samhold for at jeg ikke kunne komme. Husker jeg, vi brukte å begynne og slutte med den samme gamle sången. Å leve det her og elsker. Ja, ja det er det. Ja. Det passer noe godt det. Ja, den gang som nå. Jeg var fole svette på turen opp, og var det du? Er du det? Jeg var beint våte. Du var så fole det. Du må hjelpe meg til å ta med støvlandet, du. Det var bare støvel. Jeg tror ikke vi skal ta den andre. Vi måtte feite. Nei, men jeg er gnallraude og store taske. Så ungdommene. Er du vært med døktere da?
som ikke fikk. Nei. Vær så god. Takk, du. Hvordan tar han? Hei, hei, hva da? Hei, skal du ha kaffe? Jeg må videre, hva da? Du er ikke litt av rockmann. Jeg tror ikke meg frem, du var det. Jeg husker et møte. Jeg tror det var i 1930 det med. Og så åpnet med å synge Gud signe Norges land. Så jeg laste en møteboka fra førre møte. Så jeg skulle jo satt reklap på, men jeg var ikke ferdig. Så jeg hadde ikke programnevnet heller noe mer å by på. Så måtte programleieren improvisere med spørleik for å få tida til å gå. Og jeg skal si at det er ikke bare i dag det er vanskelig for folk til å gjøre noe. Forstemmer du? Jeg husker dette møtet hjemme. Det var et par ting du glemte. Nei, nei! Husker jeg? Sest Martin, han la seg på en gode stubber. Ja, han tok det på sparket. Og Bjarne Sætre, han kom med et par høvelige godtak. Jeg fikk noe åndelig føde den kvelden med. Du vet ikke denne kvelden der, det at det er bestemt i det, at det... Når det er noe var pålagt av underholdningskomiteen å stille opp, så hvis de ikke stille opp, så ble de straffet med en mult på 50 øre. Og det hadde vært noe i dag med, men vi får ta en uke at takstene kraftigt. Så MRF. Jeg husker, det var en helle Lars. Han la som da han Per Bråten brenne sprit. Ja, men det var ikke så mange som brenne sprit den tiden. Ja. Det var på olivebel. Jeg husker det. Så var det en kar som heter Mies i Åmot. Ung kar. Skrev og ville holde foredrag. Men det var tatt opp til avrøsting, og det ville det også ubedt, ja. Ja. Jeg husker, jeg minnes lov. Det var et veldig ny formann. Og han reiste seg opp og takket alle samlet som hadde stemt på henne, for han hadde gjort en store ære og velt noe til formann. Ja, det er ikke så som i dag, du nesten må dra rette håret for å få deg med oss. Ja, omtrent så som i NRK. Men skal ha kringkasten i sjef. Ja.
Vet du hva de skulle gjort da? Da skal de synge den sungen som de sungte nest mest. De skal alltid klage og kjita. Tror du bare fram vi glemte å skrive oss inn, ikke? Nei. Husker forresten at
Jo, han ber seg etter helg, under radiomusikk vil jeg innslaget. Ja, og så han Asbjørn Fredriksen, han underholdt en gang med gramofonmusikk. Og begge to hørte stor fognad, det lå seg i møteboka. Hur ska du invigas i festen? Ja, du, 300 stycken. Och allesammans fick sätta plats. Ja, kolla istället, nu är det klåtare. Det var bra det på den tiden. Tänk på hur många som bodde på Sörstranda. Det var storslaget och pompöst du. Med präst och stortäng som han och lurat spelte och helsist har noen sjukk og kavta. Og ja, det er ikke for mange prester som er på huset nå til dags. Nei, jeg har vel eget hus der. Husker du julefesten? Klunken fra Langevågen var å spille. Og en bedarstav og en han held foredrag om kemin og dens virkning i det praktiske liv. Ja, og så sjong han Laugbjørn etter fria stevene sine. Han brukte å gjøre det når det var litt lite program. Ja, du, apropos lite program. Husker du da om Peder Stavar til hele programmet? Ja, han sång og deklamerte, han la stytt, og han hadde trellekunsten. Ja, og så lærte han programmet da, vet du. Ja, den Peder Stavar var en aktiv statje. Han får noe vitt omkring. Jeg husker du da han skrev brev til ungdomslaget fra British Columbia? Du... Gikk det ras? Ja, hør på meg. Du oppmoder folk på Ekonest og begynner å brenne trekull. Husker du foredraget var helt om penger, da? Foredraget, ja. Av mye foredrag, når tiden er du. Fort er det eneste møte. Ja, vi fikk noe med mye rart og nytt i det. Ja, og like vanskelig var det for folk til å møte precis den gangen med. Så i dag. Enda vanskeligere. Så var det klokka 8, så ble jeg jo, ja, 9, kanskje halv time. Jeg husker det da jeg hadde basaret, eller marken, var det vel jeg kalte det? Ja, det var så sent at jeg måtte utsette trekninger til neste møte. Vet du hva jeg gikk til? Det neste møte! Åh, du! Ja, og så, jeg husker noe annet. Jeg husker det at det, når det, når det noe var pålagt å være med på et program, så var det sånn at det ble veldig da med våre menn og greier. Ja, og det var nok i dag med du. Trevlig. Ja. Sjefen av deg. Jeg husker det hadde nok sett mosfest i. Februar eller så. Det er vel slutt på det nå? Så hadde jeg vannskor. Kjør strand og vannskor.
Jeg var med! Jeg var med! Hei, det! Jeg gjør det! Du var beundringsverdig. Nå tenker på hvor lite innbyggere du har, du. Hadde ikke jeg lykset til søstrenes kveld og brødrenes kveld? Det var slutt på det med da. Jeg må jo løse om jeg kalt det jentafest og guttafest noe senere. Men det var slutt på det med det. Det er modig å tenke på ungdom, synes du? Det er beint så du hører musikk i lufta, du! Det er beint så du hører den kjæreste til alle! Hun lever det her og elsker! Ja, det meste du hører kjæreste førsungen til alle! God morgen, lillebø! God morgen! Se deg! Røy, søste syng! Hva må du da? Månskola! Jeg må ikke med deg, jeg! Jeg vil ikke stå fremsteg! Morgon! Tack så ton! Ja! Ja! Jag tror du stötta blir dig! Du vill ha ett gris ju. Ton då kanske? Ja då! Åh, leva! Du glad? Ja då! Var det noe som ropte på oss? Å, Lilla, det er å elske. Det er kjent. Jeg synes det var noe tynt i rekken. Hva er det ikke om det? Å, Lilla, det er å elske. Det helste de kjenka nå. Å leva er i andre mot rikere mål og tro. Synes du ikke at det klarte det bra? Frisk måning, jeg tror du.